Nå er det greit at det er rotet da. Det er derfor vi er her, vi skal rydde. Du skal rydde, Anne. Det trenger du. Hvorfor sitter du på gulvet, Nelly? Jo, det skal jeg si deg. Jeg har fått en del klager fra dere om at det er så rotete på rommet mitt. Jeg prøver liksom å line opp kamera så det ikke ser så rotete ut, men så er det noen da med et godt øye, og det er sikkert en av dere som går rundt sånn her og bare spør på fingeren. Det passer veldig bra, fordi i samarbeid med en loppemarkeds-app som heter Spokk, så skal vi nemlig gjøre om litt under senga mi og rydde litt. Jeg har jo sikkert et loppemarked under senga som vil ut og bare kjøp meg, kjøp meg! Og så skal jeg ha med meg vloggkamera så dere får se det støgge trynet mitt på leting etter tre ting. Yes, fordi jeg skal ha en giveaway! Så tusen takk til Spokk. Hadde det ikke vært for de, så hadde ikke jeg kunnet tatt denne giveawayen her. Dette gjør det i hvert fall veldig interessant og spennende. Jeg har ikke vært under den senga siden jeg flyttet inn hit. Og det er, når var det jeg flyttet hit? September. 6 måneder. Så jeg har ikke ryddet under den senga på 6 måneder, og vi har heller ikke hatt en støvsuger. Det har vi enda ikke, så det kan jo bli veldig spennende å se hva vi finner der da. Og etter det så kommer jeg til å vise dere hvordan appen fungerer, hvordan dere vinner disse tingene her. Da er det på tide å dive inn i skitten under senga. Og så vil jeg bare si at hvis ikke jeg finner tre ting som er liksom bra nok til å gi til en giveaway, så kommer jeg til å finne fram noen klesplagg, fordi jeg vet at det er noen klesplagg som jeg har prøvd å selge før. Så yeah! Let's jump in the shit! Så da møtes vi her, ja. Hyggelig, ok. Der sitter Ole. Hei, hei, Ole. Og jeg vil ikke dette her. Men jeg lurer på om jeg egentlig skal sette den her, for det er to sånne her senger, og om jeg skal sette den ene opp på den andre så blir det lettere, eller om jeg rett og slett skal bare hoppe inn, liksom. Det første vi finner en ting her. Oi, oi. Ok, dere. Skal vi se hva vi har her da? Vi har støvsugerposer. Jo, du vil ha det! Jeg har to pakker. Jeg har to pakker. Ja, ok. Klarer du mot? Nei, jeg tør ikke. Pass! Er du så... Oh, vent da. Ja, Nelly leter etter det. Det passer ditt! Ja. Nelly har leter etter det dritlenge. Det lønner ikke å lete. Yes! Woohoo! Ok, skal vi se om vi har noe spennende oppi her. Vi har klesengere, tviler på at dere vil ha det. En pose, ok. Ja! Men det her er en... Ja, vet du, jeg viser det etterpå. Ok, skal vi se om vi har noe mer her da. Bildet av den avdøde katten min. Åh, snart er katten min noe avdød. Nei, ikke sånn at du må jo... Krysse fingrene for at det går bra med den. Jeg har en gammel fotfil. Ja, folk vil ha den, eller? Asj. Hva annet er det vi har? Nå ledningen... Nei. Vi må finne en pappeske til. Oi. Hallo, god jul og godt nyttår. Jo, takk. Jeg er nydusj og greier, så... Jeg har faen ikke plass i gang. Ok, hva har vi her? Hva er det jeg gjør med livet mitt? Her er det noe greier. Det var fantastisk. Bilder 2009. Den tar jeg for meg selv til deg. Du kan få private bilder av Nelly for 2009. Og vi har et par kule solbriller da. De var faktisk ikke kule i det hele tatt. Faen, jeg snakker at nå hater livet mitt. Jeg rekker jo ikke bort til ting. Nei, vent da. Er det alt det her, altså? Oi. Der er Halloween-kostymet mitt. Der var det, ja. Her var det noen poser. Hvorfor må de posene sitte så fast? Herregud. Jeg flytter på hele siden når jeg drar ut ting. Der var den! Det var den du lekte etter, og så kjøpte du ny. Jeg kjøpte den nye fra, for jeg ikke fant den. Og så har du ikke under senga mi all this time. Du lekte under senga mi. Her er det viner og skjerfene mitt. Her er alle skjerfene mine, jo! Og hva er det tråd under tøy? Ja! Der var den! Du må jo lekte under senga, du. Og der! Men jeg fant en annen ting som jeg tenkte, som jeg revurderte litt. Og det er den her, det er en sånn... Ja, jeg viser dere etterpå. Det er, ok, jeg må ha en ting til da. Åh, det er masse mer under der da. Herregud, magen din promper, for jeg har ikke spist mat på så lenge. Det er noe helt underst der, jeg kommer ikke frem dit. Nei, men jeg er for tjukk i ryggen. Hvem sier det i hele tatt? Fy faen, jeg kom meg inn med å holde pusten. Ok, jeg holder pusten. Nei, jeg må ta ut lufta. Faen, jeg sitter fast. Au. Det går ikke, jeg er for brei. Æsj, fy faen, æsj. Gi opp senga. Men jeg har jo så mye i veien her.
I'm a Barbie girl. Her nedi var det mye rar. Her var det mye rar. Q-tips. Noe som vil ha. Vær så god, gratis. Hvor ble jeg av den posen nå, da? Der. Er det noe spennende oppi her, da? Bare rot. Jeg ser jo ikke noe mer. Faen, kjør ned igjen. Men da vet jeg om en genser som kan gi bort. Oi. Oi. Men jeg fant ut at det er jo ikke så mye å sortere her. Fordi skoene ligger der, og klærne ligger der. Så bruker jeg det bare nå som en unnskyldning, så jeg slipper å rydde. Ok, så kanskje ikke det ble så veldig mye mer ryddig under der, men jeg fikk i hvert fall sjekka hva jeg har da. Og jeg har nå funnet tre ting som jeg skal gi barn. Ok, så det første jeg fant, som jeg tenkte kunne vært en kul ting å gi bort, det er en hair straightener. Jeg husker ikke når jeg kjøpte den. Jeg ville prøve en ny rettetang, tror jeg er noe, om jeg ikke husker feil. Jeg husker ikke. Men så var jeg veldig fornøyd med den jeg hadde. Jeg hadde prøvd den her. Men jeg har en veldig bra rettetang, så jeg tenker at jeg skal ha den neste dagen jeg har, liksom. Den her er ikke brukt, så da tenkte jeg at, ja, men da gir vi bort den. Perfekt! Ting nummer to som jeg fant, om dere husker denne fra en video som jeg hadde for en del måneder tilbake, så bestilte jeg meg en sånn her. Men den har bare blitt liggende, jeg har ikke brukt den til noe, og jeg tenker at jeg kommer ikke til å bruke den heller. Veldig fashionable på skolen eller gym eller noe. Og så fant jeg ikke noe mer, så da fant jeg fram en genser som jeg vet det er veldig mange av dere som likte veldig godt. Det er en Fila genser. Den har sinnssykt deilig stoff, men når jeg fikk den i posten så var det ikke akkurat den genseren her jeg så for meg. Den var litt annerledes enn hva jeg så for meg. Nå skal jeg stikke til Ole Johannes, men når jeg kommer hjem igjen så skal jeg forklare dere hvordan jeg kan vinne det her og fortelle dere litt mer om Spok. Vi snakkes! Ok, pipsilips, da er vi tilbake igjen. Da tenkte jeg at jeg skulle vise dere litt sånn kort og greit hvordan Spok fungerer. Jeg har hørt om Spok mange ganger, men jeg har aldri prøvd meg på det, fordi jeg er litt treig på mye greier. Og jeg satt og så tullet litt med det her i stad, og jeg synes at det er en veldig enkel og grei app å bruke. Dette er ikke bare noe jeg sier, men jeg er seriøs, og dere vet at jeg er seriøs når jeg snakker om ting. Jeg hadde aldri samarbeidet med noen jeg ikke ville samarbeide med. Og altså, jeg kan fortelle kort og greit om Spok da, det er at oppe i høyre hjørne her så kan du søke på hva du vil. For eksempel, ok, skal jeg være litt feminin da, så skriver vi kjole. Søk. Og her da, så kommer det opp masse forskjellige typer kjoler. Oi, den var fin. Da kan man for eksempel, jeg synes 250 kroner var litt mye, privat bud. Da kan man for eksempel skrive 100 kroner da, og gi et bud. Og så kanskje hun sier ja eller nei. Og for dere som ikke har forstått hva Spok egentlig er, så er det en loppemarkeds-app. Som vil si at det er mennesker som kan selge ting, og du kan kjøpe ting. Og oppe i høyre hjørne her, på disse tre der så jeg trykte nå, så kan man liksom velge, jeg vil ha det som har blitt lagt ut de siste 24 timene for eksempel, eller 7 dager, bla bla bla. Og så kan man sortere etter distanse, pris, dato, og hvor langt unna, for eksempel 60 kilometer, da har jeg ganske bredt spektrum, ja, whatever, i Oslo da. Og så kan man ha hva slags type kategorier man vil ha, for eksempel så vil jeg ha om elektronikk da. Og så kan man velge da prisklasse, bla bla bla. Her er liksom så mye du kan, ja, dere skjønner greia. Så det tenkte jeg skulle gjøre da, siden jeg skal jo selge noe, eller jeg skal jo legge det ut, så da går jeg på den knappen i midten der nede, og på selg. Og hva er det jeg selger? Jo, jeg selger en Fila genser, størrelse L. Den er ganske liten i størrelsen. Eller, jeg vet ikke. Den går meg til midt på rumpa, kanskje. Jeg er sånn 1,69 høy. Og så, for at dere skal finne ut hvordan dere finner mitt, da. Fordi da går dere jo på det her forstørrelsesglasset for å søke. Og da finner vi på en hashtag her. Nelly Spok, skriver vi. Velg kategori. Hva slags kategori er det? Det blir jo klær, da. Mot og tilbehør, vet du. Pris. 0 kroner, siden jeg skal jo gi bort det her. Det var så gøy å kunne samarbeide da med Spok, at de gjør den her muligheten for meg til en morsom greie da. Jeg må jo ha bildet kanskje også da. Klikk, legg ut for salg. NB, sikker på at du gir bort dette helt gratis? Yes, det er jeg. Come on, come on, come on. Del produktet ditt, det trenger jeg ikke. Da ligger den ute, skal vi se. Ok, og så søker jeg Nelly Spok. Søk.
med genseren min. Boop, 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 boop. Og for at dere skal kunne delta i det her, så legger jeg en link i beskrivningen som dere trykker på. Og sånn at dere får lastet ned den appen her. Den kan dere laste ned på mobil, den kan dere laste ned på iPad. Dere skjønner greia, det er en applikasjon. Og så må dere søke Nelly Porsbokk. Gå inn på bildet, og så må dere trykke på gi bud. Og da skriver dere jo 0 kroner. Fordi jeg kommer bare til å velge liksom helt random en person som vinner det og det. Så kommer jeg til å ta kontakt med dere om cirka en uke til den som vinner. Der var alt ute. Det som jeg synes er så kult med den appen her da, det er at du kan liksom gjøre sånne ting som det her. Du kan forandre på hvor... Altså du får det så spesifikt, og det synes jeg er veldig kult. Det blir så spennende, det blir så spennende å følge med på hvor mange av dere som legger igjen bud. Og det skal jeg ligge av, jeg skal ligge oppdatere for å se. Det blir kjempespennende. Tusen takk igjen, Spokk, for at dere har lyst til å samarbeide med meg. Det synes jeg synes det er kjempegøy. Og jeg kommer definitivt til å utforske mer med denne appen her, og selge for dere vet at jeg har så ufattelig mye klær. Jeg har så mye overalt som jeg bare må få vekk, og det passer jo veldig bra nå som jeg skal flytte og sånn. Jeg håper virkelig at dere likte denne videoen her. Hvis dere gjorde det, husk å legge igjen en tommel opp. Husk også å laste ned Spokk. Jeg legger linken i infoboksen. Jeg håper dere likte videoen. Hvis det er noe dere lurer på, så er det bare å spørre i kommentarfeltet, så skal jeg svare dere så godt jeg kan. Og så snakkes vi i neste video. Ha det!